Kaksen. Ja, den er knekk. Den begynner å henge nå. Vi har beslitt mindre utgrommet. Se om gitt det nettopp, det går med gist her. Skal vi passe det? Ikke få det inn på det. Jeg tror det er så lydig. Sõbrad, ruutpaar on valmis. Lähme autodesse ja sõitma. The couple is ready to depart. Let's drive. Yes. To the horses. Start your engines, gentlemen. Kan du sitte foran? Nei, kan du gjøre det vel? Jeg gjør det.